Da holder vi på å gjøre oss klare. Vi har satt, hvorfor har ikke den, hvor er, den er der. Den er der. Feil i systemet. Nå. Jeg er ikke så flinke på det med orden, men hvor er bøsset til den da? Å, den, den står her. Det er bra, da har vi en til. Sånn. Bare sånn, det er enda en feil i systemet. Så da er vi... Jeg bør ikke filme det. Vi leker sånn katt og mus med Mari her. Ja, da er vi... Kanskje ikke... Jeg vet ikke om vi er klare, ja. Men, og forresten, god morgen. Jeg har ikke sett dere før i dag. Maria er sjefen i dag. Maria styrer. Og når jeg ser meg selv på film nå, så så jeg ikke så opplagt ut som jeg trodde. Lenge siden sist, folkens. For det første så er det veldig rart å ikke ha vlogget på to dager, det må jeg være ærlig innrømme. Jeg tok meg litt fri på grunn av at det ikke har vært noe særlig form, som dere sikkert ser. Har ikke blitt veldig mye søvn på meg de siste 3 eller 4 dagene. Nå er jeg litt sånn... Det er søndag, ja. Så 3,5 dager eller noe sånt nå. Men de siste 3 nettene har det ikke blitt så veldig mye søvn på meg. Så jeg er helt herlig, så prøver jeg egentlig bare å hente igjen litt søvn. Så dette er plassen min. Jeg har byttet litt på å ligge i senga eller ligge her ute, for at jeg blir litt sånn smårar av å ligge bare ett sted. Spesielt siden jeg har vært hjemme alene hele tiden, så er det sånn at da blir jeg gal hvis jeg skal ligge inn på rommet mitt hele tiden, og jeg blir gal hvis jeg må ligge i stua hele tiden. Så jeg har gått litt frem og tilbake. Så egentlig så skulle jeg jo vært med og vært vakt på det jeg skulle vært med Guro og Maria, og Mari har vært vakt i dag, men jeg bare orker rett og slett ikke. Jeg er fortsatt ikke 100%. Men jeg tenkte at jeg skulle si en kort hei da, for at nå var det lenge siden jeg hadde vlogget, det var lenge siden dere har sett meg. Så jeg håper dere har savnet meg på samme måte som jeg har savnet dere. Jeg tror Guro skal ikke sove hjemme i natt heller, tror jeg, men jeg vet ikke om hun kanskje kommer hjem litt i uka. Det har vært veldig, veldig rart å være her alene så mye. Hun har jo selvfølgelig vært hjemme, om det er jo ikke det. Men det har vært litt snårt, for å si det sånn. Men så lenge Guro har koset seg, og det er jo virkelig ikke nødvendig at hun skulle sitte her hjemme når jeg har vært syk, holdt jeg på å si. Så i går så var hun jo på Bad Taste Party. Og jeg digget det hun hadde på seg, for å si det sånn. Pluss at jeg synes hun kler den blå øynskyggen hun hadde på seg da, men det er kanskje bare meg. Men hun skulle komme hjemom nå en tur, etter at når hun var ferdig med å sitte vakt, så vidt jeg skjønte, så var det over 6. I hvert fall det er da folk skulle være tilbake, men det tar jo sikkert litt tid å registrere alt og sånne ting. Jeg tenkte at jeg skulle prøve å få lage meg noe mat, for jeg har vel ikke spist et ordentlig måltid på veldig, veldig lenge. Se hvem jeg er sammen med igjen. Og så slapp jeg å lage meg mat, for at Guro hadde med pizza til meg. Ja, jeg og Maria og Mari, vi spiste pizza. Så da ble det pizza på Pia. Så vi tar... Hvor er det pizza fra? Tigerplassen. Så vi tar godt vare på henne. Når Pia er syk. Jeg skulle bare hjem om, som sagt, å hente litt klær, og så skal jeg tilbake til kjæresten og redigere video. Da er jeg tilbake hos kjæresten. Jeg skal gå i dusjen, men jeg har bare lagt meg ned på senga i 2 sekunder. Noe som sikkert er kjempedumt. For nå var det egentlig veldig deilig å ligge her. Men det har vært en utrolig fin dag. Koselig. Det var morsomt å hjelpe Maria med
TV-aksjonen og sitte vakt og registrere ut og inn bøssebærere. Det var gøy. Og så fikk jeg jo se Pia litt i dag. Jeg har på følelsen at jeg ikke har sett henne for kjempelenge. Det er rart da, fordi jeg er vant til å være sammen med henne så mye. Og nå den siste uka så har jeg omtrent ikke sett henne. Det er jo en rar følelse. Ikke det at det ikke er koselig å være sammen med kjæresten. Det må sies, for det er det absolutt. Nå ble jeg skikkelig trøtt. Det var skikkelig dumt å legge seg her. Men. Ja, i vloggen i dag så kommer det til å være med et klipp fra Pia. Pia begynner å føle seg bedre, noe som er veldig fint. Og i morgen så skal vi få satt inn stekeovnen. Yay! Da får vi steke om hjemme igjen. Og det er jo veldig fint. Nå har vi vært uten stekeovn i 3 måneder eller noe sånt. Så det skal bli veldig fint å få tilbake det. Det er overraskende ofte du får lyst på frossenpizza når ikke du har stekeovn. Jeg bare sier det frem. Men. Yes, da får jeg vel gå i dusjen før jeg sovner. For det er ikke bra. Da sier jeg natta. Jeg skal tidlig opp i morgen. Så nå er klokka snart 11, vel? Ja, snart 11, så det er på tide å gå og legge seg. Skal tidlig opp. Så da ses vi i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag. Bare sånn at det er sagt, så har jeg på meg. Jeg så plutselig veldig naken ut her jeg satt, men jeg har på meg t-skjort altså. Men uansett. Tusen takk for at dere så på i dag. Ha en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta!